Ja, kjære forsamling, velkomne til valgkampdebatt i konferansesenteret til Utdanningsforbundet. Kjempeflott å se så mange som har møtt fram her i dag. Dere ser denne plakaten, eller dette bildet som henger her. Nesten alle barn går i barnehagen. Nesten ingen snakker om deg i valgkampen. Og så da, siste spørsmål, må de gå i dress for å bli tatt på alvor? Dette her er ikke noe vi bare synser om. Ifølge Bernt Årdal, som har sett på valgkampen gjennom 20 år, så kan han bekrefte akkurat dette. Barnehagepolitikk har i løpet av disse årene nesten aldri vært på dagsorden. Og det var det vi hadde tenkt å gjøre noe med i dag, og derfor så er vi så glad for at vi har fått disse barnehagepolitikerne til å komme her til oss. Jeg vil ønske deg hjertelig velkommen for at i alle fall dere har tatt dere tid til å debattere det i disse hektiske dagene med snakk om millioner og miljø og ja, det meste. Anna som også er viktig. Velkommen til Kristin Halvorsen, kunnskapsminister fra SV. Gunn Karin Gjul fra Arbeiderpartiet. Og den sist ankomne, Linda Hofstad Helleland fra Høyre. Velkommen! Og da vil jeg gi ordet til Kristin Hoff, som er kveldens debattleder. Vær så god. Takk skal du ha. Og velkommen til dere tre. Vi skulle hatt med Kristelig Folkeparti også, men de ble invitert på TV. Og som vi alle vet, så trumfer TV alt, inkludert minidress og særlig små barn. Så da blir det du som blir den borgerlige siden, Linda Helleland. Og så skal vi prøve å lage litt sånn skille mellom Arbeiderpartiet og SV underveis. Som dere vet, så er denne, eller som dere kanskje vet, så har vi delt programmet i to. To bolker. Den første delen, der skal vi løfte blikket, være litt visionære, få tenke lange tanker, og si noe om hva vi vil at barndommen i barnehagen skal være. Ikke sant? Vi skal ikke snakke om budsjettmidler, eller pedagognorm, eller ingenting sånn. Mest om hva slags barndom er det vi vil skape og legge til rett for barna våre. Mens del to, da kommer alt det du finner på budsjettet. Og da kommer pengene som dere skal bevilge hvis dere får anledning til å overta, og kritikken og ansvaret og alt dette som liksom politikken handler om til daglig, det skal vi ta da. Og dere i salen, rekke opp hånda, mange som hadde rett forresten. Uten å liksom fornærme vertskapet, så det er noe med det, hvem som blir tatt på alvor, også blant voksne. Men dere skal få slippe til, både i den første delen og i den andre delen. Men bare husk det, at den første delen handler om liksom det visjonære, og den andre delen handler om alt det andre. Politikken, utførelsen, satt i system. Og så hadde jeg tenkt å begynne med Kristelig Folkeparti, i og med at de sendte ungdomslederen sin, sånn at hun skulle få si noe liksom, om ungdommen og som er litt sånn visionære. Men siden hun ikke kom, så måtte jeg fort med å snu på det, og da tenkte jeg rett og slett at jeg skal spørre deg. Jeg har kommet langt når det gjelder barnehager. Er det på tide å gi Kristin Halvorsen rett og slett bare æren for det, eller? Ja, og det har jeg gjort. Nei, uten men du har ikke noe lyd på deg? Jeg har lyd på deg akkurat. Ja. Du, Kristin, du kan få lov til å ta opp det her. Og så kan du spille det. Ja, men vet du, det har jeg sagt til Kristin mange ganger før, at hun har gjort en kjempejobb. Og det er vi litt for dårlige til i politikken, å være raus og anerkjenne politikere og partier som får det ting. Så jeg synes vi skal starte med å gi Kristin Halvorsen en god applaus. Da
da føler jeg at jeg har fått litt goodwill på. Ja, dette er veldig overveldende. For det nesten på gråten. Har jeg lyd? Du har lyd. Ja, har lyd. Du har lyd. Ja. Vi har lyd alle. Vi, det fint med litt sånn jovial stemning, og så kan vi prøve å gjekke det ned litt. Men da kan vi bare... jeg regner med at du fremdeles gjerne vil overta jobben hennes. Eller hvertfall ansvarsområdet. Ja, jeg ønsker Eller er det så bra at vi bare skal la dem fortsette? Nei da, vi jo forskjellige parti, og vi har jo ulikt ståsted. Men jeg vil jo si da at vi enige om veldig mye når det gjelder barnehager i Norge. Og det bra. Og så gjenstår det ting, og det vi også enige om når det gjelder å løfte kvaliteten i mye større grad. Men der vet jeg at Kristin har vet at SV har kjempet tøffe kamper de siste årene, og når det gjelder så, å kunne løfte kvaliteten i kanskje enda større grad. Og der... Der håper jeg vi kan ta stafettpinnen videre da. Vi skal gjøre det. Nå plutselig slår det meg at jeg har bare rett og slett glemt at dere skulle få 3 minutter hver til innledning. Ja. Var det litt flert? Si. Nei, jeg ikke forberedt det. Så, nei, okay, så vi bare fortsetter. Ja. Blir liksom grepet av all denne varme applausen. Men da fortsetter vi debatten. Men vet du hva? Da gjør vi det sånn. Du får ikke innledning. Vi får bare fortsette med deg, Linda Helleland. For du vil overta, hva deres visjoner for hva barndommen skal være i norske barnehager med en høyrestyrt regjering? Og, den, og hva er veldig, forskjellen? Nå er veldig kjedelig her, for at nå hadde du hadde en interpellasjon i Stortinget for ikke så veldig lenge siden, da vi diskuterte nettopp det. Og da var det veldig stor enighet, altså fra FRP på ene siden og til SV på den andre siden, fordi vi er opptatt av å ivareta barnehagens egenart. Vi ønsker å videreføre den gode barnetradisjonen vi har i Norge, som vi skal være stolt av, som handler om at lek og læring sammen med trivsel og skapeglede hos barna skal Litt være det. Mer læring, kanskje, med høyre styre? Ja, men gjennom lek. Men det med bokstaver og tall? Nei, altså det skal være basert på barns egne premisser, og det skal, altså barn lærer jo hver eneste dag. Det opplever jo jeg når jeg rundt omkring i besøk i barnehagene, at det jo det som skjer. Når de sitter og spiser lunsj sammen, når de ute i leik, sammen med barnehagelærere, så det nettopp at det de lærer i alt de gjør, det jo sånn barn og det må vi videreføre. Jo, men altså, det er vi alle enige om, barn lærer hver dag, men skal de lære mer sånn skolelæring? Eller skal de lære å klatre litt høyere i trærne? Nå svarer jeg for det som er Høyres politikk, det som står i Høyres program. Og der... Vi skal ikke gjøre det ubehagelig, vi vil bare lage liksom, strekket, for at veldig mye av dette, og som dere salen er opptatt av, er jo hvor mye skoleforberedelser skal det være, og hvor mye, hva skal man si, fri lek skal det være. Så det men, egentlig men nå, er ute etter, hva er... Ja, men nå snakker jeg som, på vegne av det som er Høyres program, og det vi skal gjennomføre i, når vi kommer i regjering, sant? Og da er det jeg svarte på i sted. Kristin Halvorsen, du lover det. Ja, hvis man leser det som er vår stortingsmelding, den som kommer rett før sommeren, og den innstillingen fra Stortinget, så er det brei enighet om å ta vare på den barnehagetradisjonen vi har i Norge og i Norden, hvor lek skal være utgangspunkt for ungers læring. Men jeg skjønner at man kan bli litt forvirret, fordi at Ødegård og Oslo har jo akkurat lagt fram en plan, og der begynner de å snakke om læringsmål. Altså skolebyråden i Oslo. Ja. Og det er noe annet, oppfatter jeg, enn det som jeg opplever at det er brei nasjonal enighet om. Så det diskusjonen kan komme til å gå på videre fremover, det er jo hva skal man i tilfelle ha lov til å gjennomføre lokalt. Jeg mener at vi har en veldig stor verdi i den barnehagetradisjonen som vi har i Norge. Vi ses til fra veldig mange land nettopp på dette. Husk på, i mange land er barnehage- eller førskoletilbud. Det er 20 barn, en voksen, aldri tør å gå ut, fordi de er for få voksne, og de kan, altså alt det utfoldende utgangspunktet som vi har for vår barnehage, er liksom noe helt annerledes i andre land. Så her er det et veldig behov for å stramme opp de kommunene som kommer til å tenke på noe annet. Og så har jeg lyst til å si at
vi hadde mange runder I forbindelse med at vi skulle lage den stortingsmeldingen, og nå husker ikke jeg hvilken nestor innenfor norsk barnehage det var, for jeg snakket med mange av de som hadde vært liksom helt I front, om liksom, hvordan skal vi få måte, alle mennesker I Norge til å ha noen slags felles forventninger om hva kan barn, hva barnehage for barn? Og så sa ja, vi trenger ikke gjøre dette så veldig vanskelig. Jeg mener at barnehagens viktigste oppgave, det at alle barn skal lære seg og hvordan de skaffer seg en venn, og hvordan de holder på en venn. Og I det som høres liksom bare veldig enkelt og veldig smått ut, så ligger det enormt med sosial kompetanse, med kommunikasjon, med behov for gode pedagoger som på en måte og støtter og hjelper på den, og det et utrolig godt utgangspunkt for nesten alt annet I livet senere. Og så vil jeg kanskje legge til nysgjerrighet, for den driven som unger har når de liksom I 2-3, ja, egentlig helt fra de veldig små, det noe utrolig lærelystende og nysgjerrige vesener. Og hvis vi klarer å ha en barnehage med kompetanse og voksne nok, som gjør at du kan ta utgangspunkt I det unger selv lurer på, og så geleide dem videre, med den bredden vi kan ha både når det gjelder kunst og realfag og hva det måtte være, men med det utgangspunktet, da har vi et kjempegodt mulighet for alle barn, altså mye bedre enn vi har hatt før. Husk på at nesten alle femåringer har gått I barnehagen før de begynner på skolen. Vi kan nå veldig mange flere nå, sånn at de står trygt inn I skolen og inn I livet. Gunn-Karin Juhl. Det vanskelig å være uenig I dette, kanskje, som en litt sånn visionær. Altså, dere politikere vil jo gjerne få anledning til å tenke lange, store, høyverdige tanker. Så. Jeg vet at Kristin Halvorsen jo mitt store forbilde, så når statsråden sier ja, så bukker jo jeg. Og så gjennomfører jeg. Så har jo vært jobben min som leder for den. Og det ikke bare fordi at du sitter på Stortinget, og hun en statsråd I en flertalsregjering, som... Nei, ikke bare det. Men jeg synes at Kristin sier veldig mange kloke ord om barnehage, hvordan hun vil at barnehagen skal se ut men for meg som nettopp har fått skolebarn eller har min yngste 7 år og har hatt barna gjennom et barnehageløp nå de siste årene så synes jeg Kristin på mange måter beskriver den barnehagen som eksisterer veldig mange plasser I landet I dag og det forteller meg at det utgjøres et fantastisk godt håndverk og arbeid allerede I dag blant ungene Jeg har lyst til å fortelle en personlig historie. Da min sønn var 18 måneder gammel, så var vi på besøk hos noen venner I Bangkok. Og der har man jo, som alle nordmenn, en barnepike, en thailandsk barnepike. Og min lille sønn satt og spiste kveldsmat. Og denne barnepiken var helt sjokkert, for gutten satt jo og spiste brødskiv alene. Det var utenkelig. Men da damen virkelig fikk sjokk, det var da... et og et halvt år gamle barnet hoppet ned fra stolen, tok tallerkenen sin og satt den på kjøkkenbenken. Hvorpå det blir flere dager snakket da om dette særdeles begavet barnet. Svært sosialisert I et velfungerende norsk barnehage. Men for å bare holde an litt til det, altså hvis vi lager en slags skisma mellom omsorg og oppdragelse, Linda Helland. Altså, hva, ser vi noe der? Altså, vi har jo I hvert fall et skille mellom sant, ideen om den frie leken, de skal være ute, finnes ikke dårlig vær, bare dårlig klær, og så videre. Norske barn skal være ute, de skal oppdras, de skal sosialiseres. Ikke oppdras, de skal sosialiseres og være liksom sammen med andre barn, men det ikke en oppdragerrolle I den forstand. Altså, der ønsker dere noe annet? Er det mer liksom dannelsen I dette? Eller jeg liksom prøver å lage skiller nå som ja, altså, jeg må jo bare fortelle om hva som vi mener på Stortinget det jeg må snakke ja, for ja, vi kommer tilbake til det også senere ja, sånn at jeg kan ikke på en måte prøve å gjøre noe mer spennende enn det jeg skjønner at du ville ha litt mer jo, litt sånn løft, ja, men så, som Kristin sier ja. Altså, vi stort sett så var vi jo enige I det som står I den meldingen der det noe som vi skal komme tilbake til etterpå som ikke vi enige om men helhetsbildet, hva vi ønsker med fremtidens barnehage hva vi ønsker det skal være for ungene det at alle enige om at det som betyr noen ting det nettopp trygge, gode, kompetente voksenpersoner for det det aller viktigste for ungene og så må vi sikre at vi får muligheter til å ha nok ansatte og nok kompetente
ansatte. Men det, det er på en måte det er sånn til, himmel bare... som vi er over på en måte hva, hva ja. Norske barnehager skal være. Det at vi skal de klatre i trær? Må de gå med hjelm? Skal det være ute? Skal det være inn? Altså, hva, hva er liksom idealet for den norske barndommen? Det det forskjell på det høyre idealet for norske barndommen og SV-idealet og Arbeiderparti-idealet? Nei, spør du meg, så det ikke veldig stor forskjell, nettopp fordi at det som vi ser hvordan barnehagen har utviklet seg i dag, det har, det gjort på, har man gjort på barnehagens premisser. Det at jeg mener at vi er i elitedivisjon i Norge, nei, i verden, når det gjelder barnehager, det, når andre kommer hit, og de er så fascinert, og de er så imponert over hva vi har greid å få til, og selv om vi har, ja, vi har våre utfordringer. Sant? Det er tungt i mange barnehager, og ting ser vanskelig ut noen gang, men hvis vi hever blikket litt, så skal vi være utrolig stolt av hva vi har greid å få til de siste årene, og hva vi har greid å gi barn gjennom mange, mange år i barnehagen. Du som har fått til, Kristin Halvorsen, da, replikk. Ja, vi kan jo godt. Altså, dette, det jo brukes 30 milliarder kroner på barnehager i dag. Det ble brukt 10 milliarder for 10 år siden. Barnehagene har falt i pris med ca. 37%. Litt mindre for de som var lavtlønte og hadde tilbud reduksjon og rabatt fra før. Det går 64 000 flere barn i barnehagen nå enn det gjorde i 2005. Det nesten et helt årskull. Og det jobber nesten 90 000 personer i barnehagene. Dette et kjempeområde. Jeg har jo vært på både NRK og TV 2 og sagt at alt som har med barn og oppvekst, det fortjener et eget folkemøte i valgkampen. Men de inne i en eller annen sånn eldre tåke. Og så sier han, det henger jo sammen. Jeg tror de begynner å nærme seg pensjonsalder noen av enhver. Dette ikke sant, det mange, veldig mange mennesker som mest engasjert i dette. Og barn og unge 20% av befolkningen, men 100% av fremtiden. Hvis man virkelig skal drive god fremtidspolitikk, så må man ha et så godt utgangspunkt som mulig. Hvis jeg skulle si noen ting kanskje som bekymrer meg litt. For det første tror jeg det ganske krevende å jobbe i barnehage opp mot veldig mange forskjellige typer foreldre. Du har ofte en stor lojalitet i forhold til foreldre. Jeg hører det begynne å le allerede. Jeg har vært en sånn litt gal mor på et eller annet tidspunkt, men det nå veldig lenge siden, så det trenger ikke å rippe opp en gang. Men for eksempel hvordan man oppdager misbruk og overgrep mot barn, jeg helt sikker på at de som har en lang fartstid i barnehagen, de tenker etterpå, Søren, jeg skulle ha oppdaget det. Jeg skulle ha sett det. Sånn at vi har god kompetanse på det, og trygghet på det, det kjempeviktig. Og så jeg veldig engstelig for at vi begynner å polstre de unga for mye. Det stort marked for noen firmaer å sjekke alt som dreier seg uteplasser og inneplasser opp og ned. Og jeg mener at det som dreier seg om å få utfolde seg fysisk og være motorisk sterk, det handler om hele modningen. Og der har vi klart oss, altså rimelig, men her kan veldig mange foreldre la seg skremme veldig fort. Så der tror jeg vi må rett og slett slåss litt for, altså utebarnehagen, jeg hadde en utenlandsk delegasjon, fortelle den veldig fort. Først så var de på en vanlig barnehage, de var helt over seg, unga sov ute og det var 5 kuldegrader, og de var bare, oh my god. Og noen akte uten hjelm, oh without a helmet, oh yeah. De fløy rundt i småsko, så hadde de vært på en utebarnehage. Og der hadde de truffet menn som jobbet i barnehage med øks. Menn på jobb og barn med øks. Ja, ikke sant? De var helt fra seg. Men der ligger det en veldig viktig verdi, og utrolig mange nå engstelige for unger, glemmer hvordan de kan bruke naturen. De lærer det ikke av foreldrene sine. Barnehagen har vært et sånt sted, og det en kjempeverdi som vi måtte må prøve å stå opp mot når VG og andre prøver å lage alle disse skandaloppslagene om barnehagene. Barnehagen det tryggeste sted barn kan være, når vi ser på statistikken. Men vi må verne om den muligheten som barn har i dag til fysisk utfoldelse også. Bare følge opp nå, for at nå nevnte du foreldre og press fra foreldre på ulikt vis. Jenne Jensen, du som representerer foreldrene, altså hvordan, hva deres synspunkter? Det bildet der. Det bildet her jo det som vi ser som på det mest ideelle i en barnehage. Det regner, ungene godt kledd.
den er ute og den har to spade I handa. Altså nemlig det med at man skal være ute, bruke naturen, ha muligheten til å bevegelse og fysisk aktivitet. Når vi ser på hva foreldrene opptatt av I barnehagen, så sier de at de vil at ungene skal ha det artig. De skal flire masse, de skal le sammen med voksne og unga. De skal leke, de skal ha en trygghet, og de skal, foreldrene skal være sikre på at når man går ifra ungene på morgenen, som de aller, aller fleste foreldrene nå gjør, når vi skal på jobben eller hva enn vi skal gjøre, skal vi være sikre på at ungene har det trygt, og at de har voksne som ser en. Som til stede, som ser en, som kan respondere, som kan snakke med en, som kan være til stede for en å ha både omsorg. Og så jo det, altså de her, den norske tradisjonen, de norske verdiene i barnehagen, handler jo masse om de tingene som vi skal komme tilbake til etterpå. Men det handler også om hvilken måte det vi skal da, hva det vi skal måle I barnehagen? Hva de viktige verdiene som vi skal sette på spissen? Altså hele den debatten som går nå I forhold til hva man skal måle, hvilken kvalitetssystem skal vi vektsette, kommer til å være veldig viktig og kommer til å være helt førende I forhold til hvilken barnehage, og om vi kommer til å oppfylle det som har vært det sterke med den norske tradisjonen. Og hadde. Og så det jo også sånn at barnehagen har jo endret seg ekstremt bare på noen få år. Når jeg var født, så gikk jeg ikke I barnehage. Når min eldste datter var liten, så ventet jeg på barnehageplass til hun var 3 år, og da var jeg til og med aleneforsørger. Nå det sånn at alle sammen har plass. Vi har fått store barnehager, vi har fått endringer av modellene på barnehager. Før var det mer sånn, altså nå må staten være profesjonell barnehageeier. Kommunene må være det. De som barnehageeiere må være profesjonelle, og vi må ha både sikkerhet og trygghet, og vi nødt til å ha nasjonale, klare føringer, både fra nasjonalt og lokalt. Og så det jo sånn at vi foreldrene altså helt til slutt, vi jo egentlig veldig fornøyd med barnehagen. De fleste foreldrene veldig fornøyd med det tilbudet man får, men så ser du at det en del foreldre som ikke det. Men så ser man på ungene, så det faktisk sånn at omlag 12% av de ungene som har vært intervjuet eller spurt, sier at de ikke har det bra I barnehagen. Og det alvorlig. Og det vi nødt til å sette inn mye arbeid på, så vi kan være sikre på at ungene har det bra. Og det gjør man gjennom et tett og et godt samarbeid med foreldrene. Og kvaliteten I barnehagen øker jo. Jo bedre og jo flinkere barnehagen til å samarbeide med foreldrene. For det handler jo om, altså, på den gode måten at ungene har lojalitet til sine foreldre, og har ikke foreldrene trygghet på barnehagen, så får ikke ungene det heller. Takk skal du ha. Nå åpner vi for en kort spørsmålsrunde til denne delen. Og så det mer spørsmål om bemanning og norm og alt dette etterpå, som sagt. Vi tar det veldig kort, så det bare hånd I været, så går det noen mikrofoner rundt. Marianne, du klar? Jeg har nemlig gjenkjent styreren for mine barns barnehage, som lot mine barn være jævla høyt oppe I trærne, kan jeg bare få si. Men jeg sa til henne, kan ikke du si noe om hvordan du oppfatter foreldrepresse? Altså Marianne Dingstad styrer I Tås barnehage, og der det jo mange foreldre som mener veldig mye, veldig seikt. Og så sa jeg, kan ikke du si noe om det? Altså hvordan styrer man også, eller sørger man for innhold I en barnehage med det foreldrepresset rundt? Hun hadde ikke lyst til å svare. Altså, men... jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Det har jo endret seg ganske mye. Nå vi omorganisert faktisk I området med 3 barnehager. Vi har 22 avdelinger I vårt område, så jeg områdestyre for, med Tåsen, Sognsveien og Badebakken barnehage. Og vi har gjort en liten undersøkelse I vårt område om hva kvalitet betyr for våre brukere. Vi har spurt en del barn, foreldre spesielt, og FAU og SU, og ansatte I alle barnehagene, hva kvalitet betyr for dem. Og da har vi kommet frem til det viktigste av alt for de fleste trygghet, og det ganske likt I de ulike barnehagene. Vi merker jo et stort press fordi det full barnehagedekning. Foreldre ringer oss og ber om å få lov til å komme på visning og har ganske mange spørsmål. Og vi setter opp egne visninger, egne foreldremøter for nye foreldre. Og, ja. Så vi merker stor endring og det veldig spennende og det gjør oss til å, vi ønsker å bli bedre.
på det vi holder på med, som vi brenner for. Så foreldrene hjelper jo oss til å bli bedre. Takk skal du ha, Marianne. Det var også en veldig bra barnehage da, for øvrig. Da tar vi resten av eller spørsmålet fra salen. Jeg ser ingen hender, jeg ser ingen mikrofoner heller, men noen ser bedre enn meg. Ja, Hege Valås, sentralstyre i Utdanningsforbundet. Tenk kanskje jeg skulle vente til etterpå, men jeg tar det nå, for det passer i forhold til det dere sa innledningsvis. Det er jo rett at barnehage er kanskje ikke valgkampens heteste tema. Ikke i år og ikke de forrige årene heller. Selv om både dere og andre snakker om at utdanning er en av de viktigste sakerne. Så jeg har lyst til å dvele litt med det. Og likevel så har jeg lyst til å stille dere konkrete spørsmål etterpå. Men når noen av dere snakker om at læreren er viktigst, så har jeg også en klar oppfatning at det kanskje ikke gjelder barnehagelæreren, selv om dere sier noe om det litt kort i innledningen deres. Jeg har egentlig lyst å stille dere tre spørsmål, tror jeg skal nøye meg med i her omgangen. Skal heller vurdere om jeg skal komme tilbake. For det første går bare med læreren. For i andre sammenhenger så sier dere at læreren er det viktigste i forhold til god kvalitet i utdanning, og det viktigste faktoren i forhold til godt læringsarbeid. Gjelder det her også barnehagelæreren? Og når dere snakker, dere sier jo noe om leik og læring som på en måte grunnpilarene i barnehagen, og det er jeg veldig glad for å høre. Men jeg kunne ha tenkt meg å utfordre dere i forhold til når dere snakker om utdanning generelt, men definerer dere egentlig barnehagen som utdanning? Og hvis dere svarer ja på det, så tenker jeg, beskriv med tre ord hvorfor dere definerer barnehagen. Hvorfor er det utdanning? Og så til slutt, jeg tar med det også, for det var nevnt her i innledningen. Det er riktig, Norge får veldig mye positiv oppmerksomhet for barnehagene, og det er velfortjent, og det er særlig i forhold til barnehagens læringssyn og her med å ivareta barnehagens egenart. Og det er jeg veldig glad for at det virker som det politisk enighet, i hvert fall når man formulerer politiske programmer, i forhold til at det skal ivaretas også i fremtiden. Men det er ett område som jeg skjønner at dere ikke selv frivillig drar frem, men det er ett område som får negativ oppmerksomhet, til og med av internasjonale eksperter. Og det er det her med pedagognorm. Jeg kan ikke unngå å komme utenom det. For mindretallet, det er ikke mer enn 30% av dem som jobber i barnehagen i dag, som det stilles krav til skal være utdannet barnehagelærere. Det skal vi komme tilbake i del 2, men jeg tror vi skal svare på de første spørsmålene som du hadde. Og så ser vi veldig sånn superkjapt. Er det... Flestparten av spørsmålene dreier seg om det som kommer etterpå. Så hvis dere nå tar kort en runde på de spørsmålene som vi har fått, og så skal vi ha en kort pause. Og så ble vi litt sånn dratt av gårde her, så det blir litt kortere enn vi hadde tenkt. Ok? Begynn du, Gunn-Karin. Spørsmål nummer 1 du stilte spørsmål, så er det egentlig bare å svare ja. Jeg spurte ungene mine før jeg for hit. Hva du husker best fra barnehagen? De voksne. Mm. Og så spurte jeg, ja, hvorfor det? Nei, det var så gøy å spille fotball med Mikael. Det var en førskolelærer. Og det som er, altså, hadde ikke vært for de voksne i barnehagen, sant? Så hadde det ikke vært noe barnehage heller. Altså, det er jo, altså, jeg mener at svaret er enkelt. Det er jo voksentettheten, det er jo den pedagogiske kompetansen til førskolelæreren som utgjør kvaliteten i barnehagen. Og når vi sier, for eksempel, man ønsker løpende barnehageopptak, fra i morgen av, så sier vi at det vil svekke kompetansen i barnehagen. Det er jo, eller svekke kvaliteten i barnehagen, sier vi. Og det er jo nettopp fordi at vi har for lite folk. Vi har for lite førskolelærere. Vi har for liten bemanning til å kunne sette inn det i morgen. Ergo kvaliteten i barnehagen automatisk vil bli svekket. Så ja, førskolelærere, de ansatte i barnehagen, er det viktigste. Så er det det med leik og læring. Jeg tror faktisk vi skrev den første stortingsmeldingen som ble laget for 4 år siden, så skrev det bare en del av utdanningsløpet vårt. Og Kristin beskrev det også i et annet sett, da hun var finansminister, så satte han ned det fordelingsutvalget, hvor man viser hvor viktig barnehagen er for resten av livet til de ungene, for barn som har gått i barnehage, spesielt barn fra ikke så veldig ressurssterke hjemme,
klarer seg mye bedre i jobb, ja, skole, hvis de på en måte har gått i barnehage først. Så det en del av utdanningsløpet i det. Og så skulle det beskrives med tre ord. Jeg har kanskje bare ett ord som viktig i forhold til skolen, og det den sosiale kompetansen man får i barnehagen, som ungene drar med seg inn i skolen, og som gjør at de blir flinkere både til å innrette seg i det systemet, men det også en læringskompetanse de drar med seg fra barnehagen, som de drar nytte av når de kommer på skolen. Og jeg bare ser det at mine unger, selv om de startet ett år tidligere enn hva jeg gjorde da jeg begynte på skolen, så kan jeg mye, mye mer enn hva jeg gjorde når jeg begynte på skolen for 40 år siden. Kristin Halvorsen. Det føles liksom at året gikk her nå. Svaret veldig kort. Ja, barnehagelæreren er viktig, men også de andre ansatte i barnehagen. Og det betyr at barnehagelærerens lederegenskaper og lederjobb er utrolig viktig. For 50% av de som er ansatte i barnehagene er ufaglærte, har ikke relevant, altså ingen utdanning som er relevant i forhold til barn. Vi skal komme tilbake til det helt sikkert. Så vil jeg si at ja, barnehagene er den første delen av et, altså den frivillige første del av et utdanningsløp. Det er jo derfor vi flyttet det til kunnskapsdepartementet og ville se det i en helhet. Og det er helt riktig som Gunn Karin sier, vi satte ned et utvalg, det var proppfullt av økonomer, og det de kom ut med var sørg for at det er skikkelig gode kvalitetsbarnehager til alle barn, for da har dere en god start. Og de regnet, ja, vi har til og med beregninger som viser hvor lønnsomt det er. Det skal jeg komme tilbake til. For førskolelærere og barnehagelærere, de liker ikke sånne instrumentelle begrunnelser. Men du har lært deg å like dem. Jeg bruker de midlene jeg trenger for å sørge for penger til barnehager, for å si det sånn. Så skal vi lage en ny rammeplan. Vi er i gang med det arbeidet. Og det, og barnehagelærere eller førskolelærere, de elsker rammeplanen. Det er jo, for der står det om det hele barnet. Og det danningsoppdraget som barnehagen har. Og jeg har ingen planer om å endre noe på det. Men jeg tror bare at alle må på en måte eie det hele veien. Og at det er klokt å ta den diskusjonen om verdier. Og så hvis jeg skulle si en ting om hva som da kjennetegner liksom barnehagens rolle i tillegg til det vi har sagt. Så er det tidlig innsats. Altså vi er opptatt av å få til tidlig innsats i forhold til skole. Det er klart barnehagen med sitt særpreg er tidlig innsats. Ruster unger. En god barndom varer hele livet. Den er, den gjør unger tryggere, og barnehagen kan være en veldig viktig del av det. Kan ikke overta for foreldrene selvfølgelig, men kan være det som gir en trygg start. Linn Helland, kort til slutt. Svarer ja på det første spørsmålet, og der har jeg også lyst til å legge til at det handler om godt lederskap, og det må vi politikere legge til rette for, for det merker man veldig stor forskjell når man er rundt ulike barnehager, om det er god ledelse der, om man gir rom og muligheter for sine ansatte til å være med og forme barnehagen til det man ønsker det. Og så handler det om kompetanse, og at det er kontinuitet blant ansatte og den frustrasjonen både blant andre ansatte og ledelse, men ikke minst unger når det er hyppig utskifting og da er det også viktig å bidra til et faglig løft for alle ansatte for å ta del i et sterkt fagmiljø og holde seg der og være del av noe større og til spørsmål nummer to så svarer jeg ja på det, og så det handler om like mye om å få en mer sosial, den sosiale utjevningen. Det at spesielt fra barn fra lavinntektsfamilier, så mener jeg det viktig at vi politikere gjør barnehagen billigere. Det skal ikke være sånn at foreldre ikke kan kunne sende ungene sine barnehage på grunn av at de har dårlig råd. Og da ønsker jeg å gjøre barnehagen billigere for dem med dårligste inntekt, sånn at ingen barn skal hindres å gå i barnehage på grunn av foreldrene sin økonomi. Og så til punkt nummer tre, så ser vi også hva de sier på skolen. Nå går jo nesten alle unger i barnehage, men for det fåtallet som ikke gjør det, så er det veldig store forskjeller. Og da synes jeg det er spennende å jobbe videre med hva gjør vi for femåringene. Skal vi tilby alle femåringene og innom barnehagen før de begynner på skolen? Fordi det er
veldig store forskjeller da første skoledag mellom de få som ikke har greid det. For det som Kristin sier, det kanskje det viktigste da, når du skal starte første skoledag, det nettopp det å få en venn og holde på en venn. Da har du store muligheter for å klare deg godt i skolen også. Vi lar det runde av del 1. Jeg så etterpå at det var noen flere hender som da kan komme tilbake. Neste bolk. Nå jeg litt i uttakt med mine oppdragsgivere sånn tidsmessig, men hvis jeg sier at alle kan nå gå ut og liksom hente kaffe og te og det som måtte være, og så hilse bare veldig fint fort, og så komme tilbake. Og så kan vi ta langpraten når vi ferdig. Så holder vi skjema. Høres det som en plan? Ja. Da tar vi en snau 10 minutter. Eneste måten å sikre dette på, og det virkelig ingen andre måter, å sørge for at det nok voksne der, og at de innehar den nødvendige kompetansen til å se og forstå barnas ulike behov til enhver tid. Et fang uansett et fang. Du kan ikke omorganisere eller effektivisere deg frem til et fang. Det blir ikke flere fang av å samle barnehager i enheter eller bygge om store fabrikker til barnehager. Det jeg opplever på den spesielle barnehagen i Norge, det at det et enormt økonomisk press på alle parter, både å kutte bemanning og få flere barn, så ser jeg at det går veldig ut over barna. Barnehagen skal handle om pedagogikk, lek, læring, kvalitet og omsorg. Alt for mange dager oppbevarer vi bare barna i den tiden foreldrene deres på jobb. Holder dem innenfor gjerdet. Du har en barn ute som har sluttet med bleie, hvor de dårlig bemanning den dagen. Den ene på tre tisser på seg ute. Og så kommer endelig en som barnet kjenner ut. Og hjelper da sier at hun tørte på sifra, for da ingen kjente deg, for hun så ingen voksne. Og da har jeg også hatt lignende episoder, hvor de ansatte da sier til meg at jeg sa ikke det til foreldrene, jeg sa ikke at det var derfor. Jeg innser at det mitt ansvar å si fra. Mitt ansvar fordi jeg en av dem som ser og opplever de konkrete konsekvensene av for få voksne i barnehagen. Det rett og slett ikke mulig å gi så mange barn den omsorgen de trenger når vi så få voksne. Regjeringen har jo bedt et faglig utvalg, det såkalte Øye-utvalget, om å komme med råd i forhold til hva som skal til for å sikre kvalitet i barnehagen. Øyeutvalget anbefaler en lovfestet grunnbemanning på en voksen per 6 barn under 3 år. Og dette bare et minstekrav, for hva med å bli syk, og så må en annen gå i et møte. Da står du alene igjen med hele ansvaret. Så nå handler det om at regjeringen må legge fram en lovproposisjon og sørge for at dine lover blir vedtatt. Vi faktisk helt avhengige av en lovfestet grunnbemanning for å sikre den nødvendige omsorgen for barna de barna. Filmen en veldig god opptakt til det som nå lovet, nemlig det mer konkrete.
Og du etterlyste litt mer engasjement i pausen her, Kristin Halvorsen. Vi begynte med... Litt mer konflikt, sier jeg. Det skal du få. Vi begynte med honnør, og nå skal du få ta ansvaret for hvorfor det ser ut som det er. Dette er Dagbladet fra i dag. For lite tid i barnehagen. Mer byråkrati i barnehagene gir mindre lek og læring. Ditt ansvar. Hvorfor er det sånn? Den oversikten av den undersøkelsen som dere har fått i forhold til de som jobber i barnehagene og styrer i barnehagene, den føles helt sikkert sånn for de som er der. Men vi har jo ikke pålagt noe annet enn en årsmelding. Så det eneste barnehagene skal gi til staten er en årsmelding. Og så har vi litt sterkere kontroll med de private barnehagene i forhold til overføringene til dem. Det mener jeg riktig, fordi vi har en stor andel av private barnehager. Det blir stadig mer kommersielt, og vi må sikre oss at de pengene går til gode kvalitetsbarnehager. Men det som er en utfordring, tror jeg, det er at summen av det som kreves på statlig hold og fra kommunene til den enkelte barnehage, pluss kanskje noe av det foreldrene ber om, det gjør at den virkeligheten er sånn som beskrevet i den undersøkelsen. Og nå har jeg akkurat invitert kommuner til å være med på å fange tidstyver på skolene. Og i Dagbladet i dag så varsler jeg at jeg vil gjøre det samme på barnehageområdet, for det er bare når vi samarbeider fra barnehagene til kommunene og til staten, at vi kan finne ut hvor det er for mange krav om rapportering. For det er ikke staten, men det kan være kommunene, og så er det muligens foreldrene, for det er jo ikke noe hvordan medlemmene her organiserer seg, eller styrerne, eller de som jobber i barnehage. Det kan helt sikkert... For det hørtes nesten ut som liksom, hvis det ikke var dere, så... Men jeg tror jo at alle trenger hele veien å tenke gjennom hvordan man bruker tiden sin. Det tror jeg gjelder i alle yrker. Men vi har pålagt barnehagene å skrive en årsmelding, og vi har ikke pålagt noe ut over det. Og da må det være på andre områder at de tidstyvene kommer. Og de mener jeg virkelig at de må vi gå i gang med å finne, fordi at det er jo i møte mellom ungene og de voksne at den gode læringen skjer. Og det er klart, hvis vi er i ferd med å lage at summen av det som man ber om er av kontroll og rapporter og så videre, er sånn at flere og flere av de som er pedagoger i barnehagene blir fjernere og fjernere fra ungene, da er vi på feil spor. Men kunne du ikke bare fått gjennom en lovfestet bemanningsnorm? Jo, det har vi fått gjennom også. Og nå blir den... Det vi har lagt frem her på det eneste området, i hele kommunetjenestesektoren, så er det flertall i Stortinget for en bemanningsnorm i barnehagene. Og kan jeg få lov å legge til to setninger? For jeg tenkte når vi begynte med denne stortingsmeldingen, at det viktigste nå var å få på plass en pedagognorm. For når vi ser på nasjonal statistikk, så ser vi at antallet barn... Vi skal gjøre skille, men ja. Bemanningsnorm, det er antall ansatte i barnehagen. Ja, vi skal gjøre begge. Pedagognorm, det er pedagogtettheten i barnehagene. Så vi at på nasjonalt plan, når vi ser hvor mange barn er det per voksne, så ser vi ikke store endringer. Det er omtrent stabilt. Men jeg fikk så mange rapporter fra de som jobber i barnehagene, at dette er mye tøffere nå. Og så tenkte jeg, ok, vi kan jo nå en pedagogandel i barnehagen på 50% hvis du bare sier opp nok assistenter. Og det er ikke vår måte å nå en pedagogandel på. Derfor så må vi ha en bemanningsnorm som sikrer ressursene til barnehagene. Så jeg er helt sikker på at dere mente at den burde kommet i går. Det skulle jeg gjerne sett, for å si det sånn. Men vi ser for oss at den må lovfestes nå i forbindelse med behandlingen av den barnehagerevisjonsloven som er, og så må kommunen få litt grann tid til å få det på plass. Derfor har vi sagt senest 2020. Så mener jeg at det neste skrittet må være å få på plass en pedagognorm, en andel. Det er, så vidt jeg vet, bare SV som mener. Og det er fordi at kompetansen til de ansatte i barnehagene er til syvende og sist det som avgjør kvaliteten i barnehager. Og så har jeg fått diverse, hva skal jeg si, kjeft for at ikke den bemanningsnormen er på plass nå, og målsettingen om en pedagognorm er allerede nedfelt. Det siste fikk jeg dessverre ikke gjennom. Det første har vi fått gjennom prinsippet på, men det ryker jo hvis det blir borgerlig flertall. For Fremskrittspartiet og Venstre er klart imot en bemanningsnorm. Høyre sier at de er for fordi den er så uforpliktende, men det er ikke uforpliktende.
Og si at vi skal ha lovfestet 3 barn per voksen under 3 år, og 6 barn per voksen mellom 3 og 6 år. Det er i tilfelle verdens beste norm for voksentetthet i barnehagene, og det mener jeg våre unger fortjener. Linda Helland, du skal få svare på dette med en gang. For i stortingsdebatten rett før sommeren, begynnelsen av juni, så sa du at nå er dere også for bemanningsnormen. Er det riktig? Ja, men jeg har vært veldig overrasket når regjeringen la frem den bemanningsnormen, og at den ikke skal virke før 2020. For jeg husker når vi var her sist, ikke sant, og diskuterte med dere, og Kristin, da gikk du veldig høyt på banen. Og da hørtes ut som vi skulle få bemanningsnorm neste høst. Altså det her vil jo, bemanningsnormen her vil jo bety noen ting for unger som ikke i dag engang er påfunnet, for å si det sånn. Eller i disse dager helt på å bli påfunnet. Nå skal vi bare gjøre det helt, helt tydelig. Nå er det bemanningsnormen, ikke sant? Antall voksne, så har vi pedagognormen etterpå. Hvor mange pedagoger? Behandling. Og der støtter dere Øyeutvalgets innstilling. Høyre støtter forslaget fra Øyeutvalget. Høyre og SV er enige om det. Og så vet jeg hvorfor Kristin, om når du forklarer hva som er grunnene våre til vi har gått inn på det. Jeg vet ikke hvor du har det fra, men vi ønsker likhet med dere. Flere voksne, flere barn, flere fang i barnehagen. Og derfor så ønsker vi en bemanningsnorm men da, det er på en måte greit, for at hvis det blir rødgrønt flertall, så ordner du det, ikke sant, Kristin? Men jeg er enig i alle sammen. Ja. Og hvis det blir borgerlig flertall, så under du det. Så det blir jo, nå er styrken ute av Afghanistan, så det er liksom ikke noe å hive i potten sånn. Nå får vi det gjennom. På dette området er vi enige, eller det har vi forpliktet oss til gjennom barnehagemeldingen. Det er jo ikke nødvendigvis sånn at vi var enige før vi begynte å behandle, men det trenger jeg ikke å rippe opp i nå. Men på borgerlig side er det jo helt klart sprik. Fremskrittspartiet og Venstre er klare mot bemanningsnorm. Men Kristin Halvorsen, nå skal jeg fortelle hva vi har tenkt å gjøre. Jeg vet jo egentlig at du har kunnet ønske deg sikkert en bemanningsnorm for neste år. Du har tapt det slaget i regjeringen. Nå står jeg og forklarer hva vi har tenkt, skal vi forhandle hvis at det blir et flertall etter høsten, så tar jeg meg av det, og så tar du deg av det som skjer i de rødgrønne leirene. Okay? Hvor viktig er det for Høyre, og så ville du slengt i potten? Altså, det er helt avgjørende. Jeg har barn i barnehagen selv, og det er nesten sånn at når jeg kommer og leverer han i morgen, og så ser jeg på ansiktet til de voksne i barnehagen, hvor mange som er syke og ikke kommer på jobb den dagen der, og hvordan den barnehagen kommer til å bli. Og nesten lyst til å ha med meg sønnen min da på Stortinget i stedet, og latt den sitte på kontoret med iPaden. For at jeg vet at de kommer til å få en jævlig dag. Fordi at antall voksne i barnehagen, det betyr alt. Og det vet vi foreldre, og det vet de ansatte. Og derfor så mener jeg at det er fryktelig viktig å få på plass en norm, og det kommer jeg til å kjempe for hvis det blir forhandlinger på borgerlig side etter valget. Ja, men da har vi i hvert fall klarlagt det. Høyre er for. Da tror jeg vi går rett på pedagognormeringen også. Er det det samme? Støtter dere utvalget sin innstilling der også? Det vi sier i vårt program, det er at vi ønsker å styrke kvaliteten i barnehagen gjennom å sikre pedagogtettheten. Utdanne flere pedagoger og styrke etter videreutdanninger for det. Men det er litt sånn som de barna som ikke er helt laget enda. Altså, de pedagogene vi har. For det er for de neste 4 årene, ikke sant? Ja. Det er programmet vårt og ambisjonene da. Og det vi har foreslått nå da i 4 år, sånn som i inneværende årsbudsjett, det er å styrke kompetanseløftet for ansatte og for flere pedagoger med 150 millioner i tillegg til det de rødgrønne har lagt i potten. Nå skjønner jeg at det er uinteressant for dere å diskutere det som har skjedd før, og snøen som falt i fjor. Men jeg synes at det er synd at det har blitt nedstemt år for år for år, for det her, altså vi har jo 10 pedagogene. Jeg kunne ønske at jeg kunne tryllet, og at de pedagogene kunne ha sprunget inn her, og vi skulle ha ansatt dem, men vi har gjort det. Men det er jo veldig mange pedagoger i dette landet som ikke jobber i barnehage, så du er jo opptatt av rekruttering. Det er 17 000 som jobber andre plasser enn i barnehagen. Hva vil dere gjøre for å få dem tilbake? Vi må ha mye bedre gjenrekrutteringsstrategier. Ja, nå skal vi være veldig konkrete. Hva betyr det? Altså gjør det attraktivt for dem i, ja, lønn. Gjør det attraktivt for dem som jobber i skolen og andre plasser og jobber i barnehagen.
løfte kompetansen da også blant andre ansatte for å styrke fagmiljøet. Så, men da, da hvis dere kommer i regjering så kommer det da en pott med penger til etter- og videreutdanning til et lønnsløft til pedagoger for å få dem tilbake og en pott med penger for å utdanne flere pedagoger. Det sånn? Ja, nesten sånn. Og nesten sånn. Ok. Hva er det som ikke Det er lønna, og som jeg kunne tenkt meg å sette på Stortinget og vedtatt, for da vet jeg at da får vi de flinkeste, vi får flere menn, altså alt kunne løse seg med høyere lønn. Altså hvis du har nok penger, så jo det meste greit, kanskje, men det ikke veldig mye kunne ha løst seg hvis vi kunne ha fått økt lønna. Jeg ser for meg det møte mellom deg og Siv Jensen, hvis det hun som finansminister, så den De var tryggere da jeg Det kanskje en grunn at ikke det stortingspolitikere som skal sitte og vedta lønna til Men du, når du, jeg håper å si nå vi liksom i en god stim her, føler jeg med løfter for en eventuell ny regjering, dette med makspris altså, hvis man litt stygg, så sier man at makspris for Høyre er liksom ikke helt makspris for andre folk, altså liksom mer penger eller noe sånt Hvor mye makspris for Høyre? Er det for den maksprisen som er i dag, eller er det bare sånn, på et eller annet tidspunkt så er det maks, liksom 10 000? Nei, det vi har sagt er at vi er for dagens makspris. Ja. Og så vil vi at for dem som tjener, har vanlig lønn, skulle du si, og tjener bedre, de skal betale 200 kroner mer i måneden, fordi vi ønsker, vi setter 150 millioner til dem, til lavinntektsfamilier. Da vi på sånn 2550 kroner eller noe sånt nå? Ja. Ja. Sånn som mannen min nå, han hadde en sønn i barnehagen for 20 år siden, og betalte da mindre for sine to barn i barnehagen altså i fjor, enn han jo for en sønn for 20 år siden. Og når vi ser at lavinntektsfamilier holdt tilbake barn fra barnehagen på grunn av økonomi, så synes vi det feil. Vi ønsker å gi alle altså, nyankomne og innvandrere på introduksjonsprogrammet gratis barnehage, for vi ser at det god integrering. Så Høyre synes uavhengig av alder på barna, eller? Ja, fra 0 til 6 år. Og jeg synes at det er en dårlig sosial profil på barnehagen. Fordi at dem som har tjener bra, synes jeg kan betale 200 kroner mer i måneden, og så synes jeg at dem som tjener dårligere skal få gradert det ut fra lønna si. Sånn at ingen barn skal bli holdt tilbake fra barnehagen på grunn av foreldrenes dårlig økonomi. Ja, så når KrF kommer og liksom gjør noe kontantstøtte og sånn i potten, så bør jeg si at nei, dette er ikke vi interessert å være med på. Barn skal gå i barnehagen. Nei, Høyre fortsatt får valgfrihet. Foreldrene skal få lov til å velge det selv, men det skal ikke være inntekt, skal ikke være et argument, eller dårlig inntekt skal ikke være et argument for at barn ikke skal få gå i barnehagen. Okay, ja, nå skjønner jeg litt mer, høres litt mer ut som Høyre-politikk. Gunn Karin Gjøl. Nei, altså jeg registrerer bare at Høyre har skiftet politikk siden før sommerferien, da vi gikk fra Stortinget, hvertfall når det gjelder makspris. Fordi at jeg har kikket gjennom budsjettet til Høyre de siste 8-10 årene, eller i hvert fall de siste 8 årene, og hvert eneste år så har de gått imot regjeringens makspris og øket pris- og lønnsjustering. Mm. Og hvis vi går tilbake da, til 2005, da, hvis man sjekker hva kostet det å ha et barn i barnehage i Oslo i 2005, så kostet det 3700 kroner å ha et barn i barnehage i Oslo. Det regnestykket der er jo ikke felt på. Jo, men det så du måtte jo komme opp med, for rådgiverne hadde innrømt at det var feil. Så det måtte du prøve. Du måtte gjøre det. Men hør nå her, jeg har sjekket hva det kostet å ha en barn. Dere har sendt ut beklagelse på det regnestykket. Nei, Linda Hofstad Helleland, dette dreier seg ikke. Men dette, vi lar den ligge. Det høres mye ut. Men poenget kan gjøre. Jeg får lov til å komme med poenget mitt i stedet for å bli avbrutt. Det kostet 3700 kroner. Du kan bare sjekke hva folk betalt. Spør, be dem om hva det kostet å ha en barn i barnehage i 2005. Det kostet 3700 kroner. I dag koster det 2400 kroner å ha barn i barnehage. Det er derfor at det blant annet har fått en tredobling av kostnadene til staten når det gjelder barnehager. Det er blant annet fordi at vi har innført en makspris. Og så har det vært en stor undersøkelse som har sjekket hvorfor er det noen foreldre som ikke har barn i barnehage. Er det fordi at de ikke har råd? Og svaret er nei. Det er andre grunner enn økonomien som gjør at man ikke har barn i barnehage lenger. Det er blant annet fordi at man mener at det er bedre at man er hjemme med mor eller med bestemor eller andre. Sånn at det maksprisen er en av de viktigste årsakene til at vi faktisk har fått den fantastiske sosiale sammensetningen som vi har i barnehage. Og de som satt og utarbeidet barnehageforliket, det kan Kristin skrive under på i 2002, hadde aldri drømt om at i dag skulle være nærmere 300 000 barn i barnehage. For man trodde ikke det var så mange foreldre som faktisk ønsket barn i barnehagen. Så barnehagen er et fantastisk tilbud som de fleste barna går i, og det er ikke økonomi som først og fremst hemmer det. Vi skal åpne om et par minutter. Det er riktig det Gunn Karin sier. Hører du det nå? Mm. Ja.
det riktig det som Gunn-Karin sier. Vi vet at nå går 90% av barn I barnehagen totalt sett fra 1 til 5 år. Og så har vi spurt de 10% som ikke bruker. Og av de 10% som da blir 100%, så det 10%, 9% riktig nok, som sier at det pris som hindrer det. Det betyr at det 3000 barn der, som kanskje ikke kommer I barnehagen fordi det for dyrt. Så vi må gjøre noe med det, men det ikke voldsomt stor utfordring. Det faktisk ganske løsbart raskt. Og så til dette med prisen. For jeg hadde et veldig godt regnestykke her, men jeg kan prøve å ta det på husken, men da det litt sånn. Først så legger Høyre på 200 kroner per måned til alle barneforeldre. Men Kristin, kan jeg fortelle hva... Nå skal jeg bare... Jo, men, og det trekker man inn. Dette bare fra budsjettet ditt. Ja, men kan jeg forklare selv? Nei, nå skal jeg forklare det sånn at det veldig tydelig. Man, jo, da får man 730 millioner kroner inn I statskassa. Og så skal Høyre bevilge 150 millioner kroner for å redusere satsen for noen. Hvis du sier at 30% lavtlønte, så får de også de lavtlønte 27 kroner mer I pris. Og det fordi at dere tar inn en halv milliard kroner netto fra småbarnsfamiliene, Nei. Som dere skal bruke til skattelette. Nei. Eller et eller annet, jeg vet ikke hva det Nei, men Kristin, men det I hvert fall, og det bare ett år. Nei. Jo, fordi vi får jo heller ikke svar, nå har jeg prøvd lenge, for å prøve å få høre ut og svare på, hvor mye skal en barnehageplass koste om 4 år, hvis dere vinner valget? Kristin Halvorsen, skal jeg forklare deg? Hør godt om Kristin Halvorsen, vær så snill. Ja, og ikke hyppe på det, dere hersketeknikkene dine, altså. For at der, nei, du har vært med for lenge. Jo, du gjør okay, det. Ok, vi skal ikke gjøre nære av oss selv. Det der hersketeknikker. Du prøver å fremstille Høyres politikk på en helt annen måte enn det. Jeg har skrevet det kapitlet, vær med å utforme budsjettene de siste årene. Høyres makspris, prisen for en barnehage de neste 4 årene at for dem med vanlige inntekter og gode inntekter så skal de betale 200 kroner mer enn det de gjør I dag. Det blir cirka 2500 kroner. Vi har fått en beklagelse fra Arbeiderpartiet sin stortingsgruppe fordi at de har drevet og fantasert om tall og gått ut I media. Vi har fått en beklagelse fra ledelsen av stortingsgruppa til Arbeiderpartiet at det var feil. Så det som står I Høyres program at vi legger på 200 kroner I måneden for vanlige folk. Det fordi at de som har lavere inntekter skal få sponset barnehageprisen. Og jo, det sånn det Beklager, men, altså, jeg høres ut som en sosialist nå, når jeg sitter og snakker med deg. For egentlig det du som skulle ha foreslått det her. Og så det Høyre. Jeg skjønner at det vanskelig å svelge. Men da, men, og så I tillegg, de pengene som da de rike, eller de med middels inntekter, må betale ekstra for barnehagen. Det skal gå tilbake til å løfte kvaliteten I barnehagen. Men er det sånn da at altså Erna Solberg, hvis ikke jeg husker helt feil, har jo tidligere sagt at hun var ikke så veldig glad I som makspris fordi at jeg har skrevet her, svekker kvaliteten, stenger utviklingen, ekstra tilbud og så videre. At man ser for seg at du får en type gradering og de som på makspris kan liksom få litt sånn litt mer kultursekken det feil, det så vi jo I Aftenposten I går at har du ett barn I SFO og ett I barnehage, så betaler du gjerne 4000 kroner mer I året nå enn før maksprisen, fordi at kommunene tar igjen på det og så sånn at det som altså, nå en pappa som nå møtt nå sen han partner et eller annet som konsulentselskap, tjener 1,5 millioner året kan fortalt meg, det sikkert noen som kjenner det så sier han at han har 2 gutter I barnehagen, og han kan betale hva det koster, men så bor han I en kommune med som gratis kjernetid, så han betaler noen hundre kroner I måneden. Men da ringte han til kommunen, og så spurte han, ja, men kjære meg, kan ikke jeg få lov til å betale det barnehagen koster? Og så hjelper dere den andre? Nei, det går ikke. Her det gratis kjernetid. Jeg mener at vi kan gjøre mye mer på god sosial utjevning og hjelpe dem som minst for at ungene skal få gå I barnehage. Så vi lager sånn pott for velstående høyremedlemmer som kan sende inn og så sende til kommuner som liksom rigide I systemet. Men du vet hva, nå tiden løper av gårde og salen skal få slippe til fra nå. Men jeg vil også bare spørre deg, for det jo kommet mye penger fra Høyre nå de siste 10 minuttene. Så jeg lurer på om du også vil sende litt ut I kommunene, som nå har denne rammefinansieringen og skal følge opp, ikke sant? Og uten at den bemanningsnormen på plass enda, så blir det litt sånn enkelt å ikke ta inn vikarer og spare litt penger på det. Sånn. Får man en bemanningsnorm på plass, så kommer det også penger til kommunene. Det må jo det, og det regner med Kristin har lagt inn I... Selv om Kristin sier at den bemanningsnormen som hun har lagt opp det, den kan ikke garantere for I... Budsjettene tror jeg det stod I pressemeldingen, for det måtte man ta I årlige budsjetter. Men jeg ser noe sånn gryneløkka nå, her I Oslo, når Venstre og Høyre foreslo økte vikarbudsjetter,
så stemte jo faktisk SVD ned i din egen bydel. Så det her gjøres jo lokalt, sant? Mm. Rammebetingelsene må komme ja. Fra Stortinget. Jeg synes det veldig synd at vi tvang gjennom barnehagen over til rammer før ting var på plass, for det har skapet mye kaos og rot. Men det faktisk viktig at, Stortinget legger opp et løp, og så det viktig at kommunene også opptatt Følger. Av å sikre et godt barnehagetilbud. Nå skal vi bare ha sånn to sekunder pustepause, for nå det veldig mange hender, sånn at dere som går med mikrofoner må altså høyt opp, sånn at de som går med mikrofoner ser det. Og så samler vi opp, og så trenger ikke jeg å se på det. Men det kommer spørsmål underveis. Men vi skal også snakke om når liksom grensa for at man begynner å gå med briller hele tiden? 52 år. Der. Eller der omkring. Men jeg skulle jeg ville også at dere skal si noe om det som er fri etablering. For jeg på en måte litt ferdig med sånn offentlig private barnehager og ikke helt ferdig, men litt ferdig. Men dette med fri etablering, altså hvordan vil det se ut med en høyre regjering for eksempel, eller en høyrestyrt regjering? Alle alltid til enhver tid overalt uten noe retning? Ja. Ja. Det en god idé, Kristin Halvorsen? Nei, det en veldig dårlig idé. Og særlig hvis svaret fra Linda Hofstad Helleland det samme nå som det var sist jeg spurte om dette, nemlig hvor skal pengene til de nye barnehagene som har lov til å fritt etablere seg komme fra? Skal de komme fra de kommunale og private barnehagene som allerede Og hvis svaret på det ja, som det var sist, så dette en skikkelig bombe under barnehagene. For det betyr at enhver privat barnehage på et hvilket som helst tidspunkt kan få lov å etablere seg til et hvilket som helst område i en kommune, og selvfølgelig hente barn fra noen av de barnehagene som etablert, og en enorm økonomisk usikkerhet og dårlig kvalitet i barnehagene. Så det må ikke innføres fri etableringsrett for private barnehager. Det det samme som oss å innføre dårligere kvalitet med en eneste gang. Men, så men var ikke fri etableringsrett før? Når det var øremerket midler fra staten som fulgte med, så betyder jo ikke det at du måtte inn og kutte på de andre private og kommunale. Så det innført fjernet det i 2009. Ja. Kan jeg tolke denne litt sånn dempede stillheten som at vi skal tenke en gang til om dette lurt? Nei. Vi har foreslått fri etableringsrett også fordi at sammen med uavhengig tilsyn, fordi at de aller fleste barnehagene veldig, veldig bra. Og så har vi noen som vi ikke synes bra nok. Og da tror jeg det veldig viktig for at de gode barnehagene skal ha mulighet til å vekse, og faktisk kommunen selv også skal se og anerkjenne de gode barnehagene, så må vi ha sterkere, uavhengig tilsyn som det høres ut som mer stat og mer kontroll og mer byråkrater og du skikkelig sjokkert hun over Høyres barnehagepolitikk. Nei, men jeg, altså, det mer den der hvor opptatt Høyre av at staten skal bli større og man skal ansette mer byråkrater til å kontrollere det. Barn tilbringer så mange timer i løpet av en uke i barnehagen. Og jeg sier at det som VG kom fra til var riktig, men det noen barnehager der ute som kanskje andre kunne overtatt driften av, som ikke bra nok. Men da må vi ha uavhengig tilsyn til å reise rundt og avdekke hvem det som ikke bra nok, og hvem det som bra nok, sånn at politikerne også i den enkelte kommunen vet hva de bevilger penger til og ikke. Nå skal vi ha en runde fra salen. Altså, det en litt sånn retirement position, Kristin Halvorsen, barnehageombud, når det blir fri etablering. Med. Jeg gir fylkesmannen ansvaret for barnehagene, sånn som det for skolene. Jeg har mistet lyden stadig. Men vi åpner, nå åpner vi for salen, så fikser vi mikrofonen. Ja. Nå virker den. Nei, jeg tror det viktig med bedre tilsyn med barnehagene, for i dag har kommunene tilsyn med seg selv. Og det ikke heldig. Så, men jeg mener at vi bruker det systemet som vi har, og at det det som må sørge. Ikke et eller annet sånn konkurransegreie som gjør at en ny privat barnehage skal utkonkurrere de dårlige kommunale eller private barnehagene. Det ikke veien å gå. Det helt ekte barn man driver og flytter på her, og helt ekte ansatte, ikke klokt. Da tar vi spørsmål fra salen fortløpende. Litt av poenget med sånne debatter, det nettopp å få fram hva de politiske partiene lover.
Og jeg tror Helleland at du nødt til å svare på hva dere i Høyre mener med at dere vil sikre pedagogtettheten. Hva betyr det helt konkret? Det vil jeg gjerne ha et svar på. Og når det gjelder lønn så hørte jeg jo veldig, ja, veldig godt etter da du snakket om det. Du skal være klar over det at dere har, eller Høyre har hatt forhandlingsansvaret for førskolelærerlønna i Oslo i mange, mange år. Dere har ikke gjort det som du akkurat ønsket at dere ville gjort hvis dere hadde makten. Det kunne dere gjort i Oslo, dere har ikke gjort det. Hvorfor det? Nå tar vi alle spørsmålene på rappen her. Kjappe... Men kan jeg bare si, for at når jeg var for 5 måneder siden... Nei, vet du hva, du får ikke lov, for at det du som skal rekke, fordi, sånn at det mye... Nei, vet du hva, du får ikke lov, nå skal vi høre på dem og ikke på deg. Nå skal alle få stille spørsmål. Ja, jeg lurer på, vi snakker om kompetente voksne i barnehagen, og det er vi alle enige om at det er veldig viktig, men vi må huske på at barna i barnehagen lærer også av de andre barna mye. Så jeg lurer på om noen av dere kan si noe om hva dere har tenkt å gjøre med gruppestørrelse og sammensetningen, fordi at den er ikke lovfestet i barnehageloven. Hvorfor ikke det? Ja, bare send videre. Ja, dere kom tilbake, eller kom til mitt poeng helt på slutten av debatten. Mitt navn Mette Venli. Jeg en overengasjert mor til et barn som ikke har hatt det greit i barnehagen. Derfor jeg her i dag. Jeg vil vite hva partiene tenker om forskjellen, likheten, mellom kommunal og private barnehager. Jeg vil påstå utifra mine erfaringer at barns rettigheter og rettssikkerhet i en privat barnehage ikke på langt nær det samme som barn som går i en kommunal barnehage. Jeg vil vise først til en ting som kanskje ikke folk klar over her i salen. Statlige kompetansemidler gitt til kommunene for at de skal utarbeide samarbeid mellom barnehage og skole. Og det kjempefint. Så leser jeg Oslo-standarden for barnehager. Første side, hvor alle kommunale barnehager må bruke tid og penger til å følge denne fantastiske Oslo-standarden, som veldig bra, men de private kan velge. Hva gjør vi da? Jo, vi lar de private slippe å bruke tid og penger på å gå på kveldsmøter, foreldremøter og oppfølging med skolen, hvis de ikke har lyst. Det gir ikke barna de samme rettighetene inn i skolen når foreldrene ikke har fått de samme mulighetene som barn fra kommunale barnehager. Hva tenker dere om det? Punkt 2. Barns rettssikkerhet vil jeg også vite noe om. Barns rettssikkerhet i en privat barnehage, vil jeg tørre å påstå, dårligere enn i en kommunal. Jeg har sittet i en rekke møter i bydeler, fylkesmann, byrådet her i Oslo, og samtlige sier at det ingen som trenger å forholde seg til FNs barnekonvensjon artikkel 12 og 19 om å høre på barn som blir utsatt for ting i det daglige virket eller trenger å ta affære. Det ingen fra gulv til topp som tar ansvar hvis et barn blir utsatt for omsorgssvikt. Du ansatt i barnehage, så har du ifølge barnehageloven paragraf 21 en plikt til å melde til barnevernet. Det foreldre som opplever omsorgssvikt av sitt barn i en barnehage, så finnes det per dags dato ingen lovhjemmel om at noen må foreta seg noen ting. Da har du stilt to veldig tydelige spørsmål, men så i bakgrunnen, vi skal likevel dra igjennom, for det mange, mange spørsmål fra salen, og prøve å bli ferdig sånn nesten på tida. Det ble snakket litt om kompetanse, og nå det jo nærmest konsensus om at lærerutdanningen skal være 5-årig, og det synes jeg jo jagger på tide. Men det gjelder jo selvfølgelig ikke for barnehagelærere. Og hvorfor det sånn at de lærerne som møter barna først, når de minst, og når de absolutt mest mottakelig, og ikke minst absolutt mest sårbar, skal ha den laveste utdanningen? Stein Stugge, jeg har skrevet rapport for Utdanningsforbundet og Fagforbundet om barnehage og likebehandling. Og det jeg ser at økonomisk så vi inne i en opptrappingsplan for private barnehager. I realiteten så får private barnehager allerede i dag mer penger enn offentlige barnehager, fordi man fører pensjonsutgifter feil,
og fordi at pensjonsutgiftene i offentlig sektor er mye høyere. Altså det er både feilført, sånn at de ser høyere ut enn de er, og de er høyere på grunn av ordningen. Det dreier seg om ca. 10% av utgiftene til private barnehager, en tredjedel av frie midler når lønninger er betalt. I realiteten gjør det at ideelle barnehager i dag har bedre økonomi enn kommunale barnehager. Kommersielle barnehager har ofte dårligere økonomi fordi at de skal ta de samme 10% i overskudd. Etter min oppfatning så betyr reell likebehandling at pensjon må ut av sammenligningsgrunnlaget. Hvis ikke så vil det være sånn at private barnehager systematisk får vesentlig bedre økonomi enn offentlige barnehager. Så spørsmålet er, vil dere ta et initiativ for å få til noe som gjør at man sammenligner epler og epler? Kan vi bare få ja og nei på det mens du sender den videre? Vil barnehageansatte få de samme pensjonsrettighetene i private barnehager under en borgerlig regjering? Men skulle ikke begynne på de første spørsmålene her? Jo, nei, jeg tenkte vi bare kunne ta igjen her. Men vi samler opp. Vi samler opp. Det blir for vanskelig. Men. Ja. Jeg ble tilbake helt til start. Synes jeg det startet så immer flott. Hvor alle tre sa de var helt enige om hva som skulle være barnehagens egenverdi. Og verne den. Som jeg veldig lettet over. Og så ser vi på Oslo, så er kanskje ikke det like tilfelle, sånn som jeg opplever det, hvor kartlegging og læringsmål står i fokus. Så det jeg lurer på fra deg, Høyre, er det sånn at dere er uenige med Oslo kommune her? Eller har du et videre begrep for hva som er barnehagens egenverdi enn det de to andre har? Takk. Jeg heter Katrine Heide, jeg kommer fra Utdanningsforbundet. Dere fikk spørsmål om det i stad, det med å rekruttere og beholde barnehagelærere. Jeg synes det gikk litt fort. Vi fikk et lite svar om lønn fra Høyre, og så var det mange her i salen som sa nei. Jeg har lyst til å høre fra alle partiene hva dere vil gjøre for å rekruttere og beholde de barnehagelærerne som trengs for å oppnå den pedagognormen vi veldig, veldig gjerne vil ha. Da er det et til, eller? Ok. Da har vi siste spørsmålet, og så summerer vi opp. Hallo. Hei, jeg heter Caroline Brandt. Jeg vil bare gi dere et lite innblikk, nok en gang, i barnehagehverdagen. I forhold til det med pedagogtetthet og grunnbemanningsavtalen. Eller grunnbemanningen. Jeg jobber i en barnehage, en avdeling, med 22 barn. Jeg har 13 barn som enten fyller 3 år nå, og de teller kun som ett barn. De har ikke fylt 3 år, og i Oslo kommune så teller man de som ett barn det året de fyller 3 år. Det er galskap. 22 barn, en pedagogisk leder, det er med, og en pedleder på dispensasjon fra utdannelseskravet. Og det jeg lurer på, hva vil dere gjøre med det? I forhold til at barn under 3 år i Oslo faktisk teller som ett barn i stedet for 2 år, sånn som avtalen tilsier. Takk. Da har vi siste spørsmålet, og så rask oppsummering. Ja, det er også opp på en fra Utdannelsesforbundet Hordaland. Jeg synes det er helt fantastisk å høre på det, kan jeg sa, for nå høres ut som det er veldig enig om at skikkelige rammevilkår med en øka pedagognorm, en bemanningsnorm, er veldig viktig for kvaliteten i barnehagen. Kjempeflott. Men, og så har det da i hvert fall to parti, sier jeg, i 2020. Her er oppslag fra en lokalaviser på Vestlandet. Varsler barnehageopprør. Det er foreldre til unger som går i barnehagen i dag. Hva med alle de ungerne som går i dag, og som går fremover til 2020? Det vil ikke oppleve dette. Ikke er da kvaliteten viktig for deg? Så jeg utfordrer deg, er det noen av partiene som er villige til å satse på å få innført både pedagognorm og bemanningsnorm før 2020? Hvis ja, hvor tid? Da skal du få begynne, Linda Helland, for jeg vet at du har dårlig tid. Nå vil sikkert mange si at det er fint om du ikke rekker for deg å få drive med valgkamp, men du skal få prøve og svare så godt du kan, og så tar vi det. Men skal vi ta alle? Men Karin, kan ikke du begynne for at jeg har litt sur i stikkene mine her, for å få svart på alt? Da får du starte, Gunn-Karin Juhl. Ja, men da starter jeg på det siste spørsmålet i forhold til det med bemanningsnorm.
Fordi at poenget med bemanningsnormen jo at den skal være gjennomført i 2020, det målet. Sånn, ja, og for at man, og da skal, da kommunene forpliktet til å ha den. Og så vet vi at det en del kommuner som på det normen i dag, men det dessverre også en del kommuner som ikke, altså, og private barnehager som ikke på den normen, så de må rett og slett få tid til å skaffe nok folk og penger til å få oppfylt det kravet som ligger der. Men før vi kommer så langt igjen, så må vi jo blant annet få et, må Kristin få skynda seg og få lagt fram en lov for Stortinget, som vi kan få vedtatt, sånn at vi kan få sette i gang det arbeidet. Og så skal vi ikke glemme det at det en del andre utfordringer også vi har på barnehagesektoren samtidig. For i tillegg til bemanningsnormen, så det jo et folkekrav blant foreldrene om at man skal ha helst ha løpende barnehageopptak. Og vi har sagt at ok, vi har som ambisjon nå å få til 2 opptak i året. Men det betyr også at du nødt til å øke bemanningen i barnehagene. Det betyr at du må ha flere pedagoger, du må ha flere fagfolk. Det tar tid å utdanne både pedagoger, og det tar tid å utdanne andre fagfolk. Sånn at det ikke bare på en måte å veta det i morgen og tro at det ordner seg, for det gjør det ikke, fordi det en del praktiske ting faktisk som må gjennomføres før vi greier det. Men vi prøver å gjennomføre det så fort som det praktisk mulig, så det har ikke vært noen sånn politisk strid mellom Kristin og Jens Stoltenberg på her området. Her mer sånn praktisk muligheter for å få det til stort sett. Altså, jeg må skrive si sånn, en bok til. Ja, eller for å si det sånn, hvis det har vært en strid, så har jo Kristin selvfølgelig vunnet. Er du klar, ja. Linda? Eller? Ja. Kristin kom forlåt. Jeg har mye på lappen min, ja, nå. Altså, jeg har et sterkt ønske om at vi skal komme til den bemanningsnormen før 2020. Det innen 2020, og det handler om hvordan vi får sikret at kommunene kompenseres opp dit. Men det vi har sagt, det at vi skal ta utgangspunkt i 2011. Og det betyr at hvis noen prøver seg nå på å kutte i barnehagene frem til da, så vet de at de skyver en regning foran seg. Men så mitt neste mål at vi skal sitte ved forhandlingsbordet etter stortingsvalget, både om å pushe fram bemanningsnormen, men også å få på plass en pedagognorm. Og den mener jeg skal være halvparten, altså at vi må trappe opp mot halvparten av de ansatte i barnehagene, for det har med å bruke den muligheten som barnehagene er for en arena til å følge opp hvert enkelt barn. Og da må vi på en måte sette det foran oss. Så det en annen interessant ting for deg som var opptatt av gruppestørrelse, for det også omtalt i stortingsmeldingen, og der sier vi i det rødgrønne flertallet at vi vil at det skal stå i loven at barn har rett til å tilhøre en gruppestørrelse, altså en gruppe, og det ikke minst fordi det så mange små barn i barnehagene at vi har ønsket det inn. Det sier opposisjonen at de imot, sånn at det også et klart skille der. Og så i forhold til de private barnehagene og overføring til dem, vi skal gå gjennom hele den måten å beregne tilskuddet til de private barnehagene på. Der det noen ting som jeg ikke fornøyd med i forhold til forutsigbarheten for de private barnehagene, for det ganske komplisert sånn som vi gjør det nå, og det flere spørsmål i forhold til rimeligheten på størrelsen, eller det vil si, vi har jo sagt at alle kronene til private eller til barnehager skal gå til gode kvalitetsbarnehager, og at det skal være like lønns- og arbeidsforhold. Og inni der ligger det noen problemstillinger som ganske viktige for oss å se videre på. Er dette mitt siste innlegg? Ja, det er det, skjønner du. Så ja, kan jeg få lov å komme en liten fynd til slutt her? Fynd og klem og valgkamp. Men tar du 4 år til med ansvaret for dette, hvis du får muligheten, eller? Ja, veldig, veldig, veldig gjerne. Fordi at jeg mener at vi har, ikke sant, vi har tredoblet innsatsen i forhold til barnehager. Vi har et kjempegodt utgangspunkt. Det er ikke store kroner som skal til på toppen av all den innsatsen som har vært til nå for å sikre den kvaliteten som vi mener skal være på plass. SV har dratt liksom hele barnehagereformen til nå, og jeg føler at vi har det største liksom i kampen om kronene bak oss, men vi har noe veldig prinsipielt viktig når det gjelder kvaliteten igjen, som jeg gjerne skulle hatt på plass før jeg skulle tørre å overlate det til noen andre enn en gammel ringrev som har vært ute en vinternatt før. Og siden jeg mener at dette er absolutt det viktigste, det er viktig å holde prisen lav. Jeg nekter å godta at det skal være påslag på barnehageprisen som skal finansiere andre skattelettelser, for eksempel. Jeg mener det er utrolig viktig å holde kvaliteten
høy, sånn at vi har et godt utgangspunkt. Og så har vi en ny barnehagelærerutdanning på plass nå. Og neste skritt blir selvfølgelig at vi trenger noen flere med master også i barnehagene. For barnehagene er fremdeles et underforsket område, og det er for mye synsing fremdeles i barnehagedebatten. Og jeg ønsker at vi skal bygge opp den kompetansen, og det henger sammen med statusen for hele, hele barnehagesektoren. Det er når vi får alle disse tingene på plass, at vi kan si, nå har vi på plass, barnehagene er etablert som den første, riktig nok frivillig løpet av utdanningsløpet, livslang læringsløpet i Norge. Da er vi litt igjen, og jeg skulle gjerne ha gjort det før jeg fant på noe annet. Hun, så jeg snakker med deg om de rettighetene etterpå, det kan vi ta du og jeg. Kristel Halvorsen er ikke helt klar for å slippe taket i dette, hører jeg. Men det er ikke til høyre folk. Jo, men jeg synes det litt synd da, at nå skal jeg ikke drive om valgtale for SV da, for det trenger, det tror jeg du trenger. Men jeg synes det litt synd at, altså sånn som på målingen i VG i dag, SV inn med en representant på Stortinget. Og vet du hva? Det hadde ikke sikkert ikke trodd kom fra Høyredam heller, men det synes jeg er synd. Fordi at SV kjemper for bedre barnehager og er barnas parti. og jeg synes at det er veldig trist. Fordi at barn og barns rettigheter og barns hverdag, den står ikke øverst på dagsordenen i Stortinget, nå, i hvert fall ikke når det er valg. Så er det sagt. Når det gjelder lønn og det som skjer i Oslo, så oppfordrer jeg dere til å invitere Torger Rødegård på et møte i Utdanningsforbundet. Fordi, jo, men det er, kommunene har ulike innfallsvinkler, nå gjør de altså, også mye bra i Oslo, det skal sies, men jeg vet at dere er uenige om mye, og det synes jeg at det er greit å snakke direkte med byrådet. Det var Høyre mener. Ja. Ja, men det jeg sa innledningsvis, og det som jeg kan dele ut til dere etterpå, det som står i Høyres program, det er ikke det som dere tok opp nå i forhold til læring, for eksempel. Så er det klart. Ellers, så når det gjelder det med å få flere pedagoger inn, så synes jeg det har gått litt i feil retning det siste, sant? Med en nedgang på barnehagelærerstudiet med 18%, det at vi har så mange fortsatt på DISP, det at redusert pedagogtetthet frem til i fjor var en realitet, jeg synes det er veldig synd. Og derfor så støtter vi veldig altså den løsningen som Utdanningsforbundet selv anbefalt, med kompetansekvalitet, sånn som de har i skolen, det foreslo jo vi allerede i 2011, i Stortinget, og så ble vi nedstemt. Og det er veldig mye vi kunne ha gjort for å få flere tilbake av pedagogene i barnehagen, og løfte kompetansen til alle ansatte. Jeg synes det er synd at det ikke har blitt flertall for det løftet på Stortinget de siste årene, og så håper jeg at det er det som nå blir... Det kommer veldig raskt fra en regjering i Solberg. Jo, men det er viktig at hele Stortinget er enige om hva vi ønsker for barnehagen videre for å løfte kvaliteten. Og det er viktig at det står seg over tid, og at alle partier er enige om at et kompetanseløft for barnehagen er helt nødvendig. Da er vi enige om det, og så får vi se om vi ses her om 4 år, hvis du og dere skulle være i posisjon, om du får den applausen som Kristin Halvorsen ble møtt med. Men uansett, tusen takk alle sammen, tusen takk til dere som ikke fikk sagt at dere ville si, og som har vært tålmodige. Vi er litt på overtid. Ragnhild skal få avslutte. Takk skal dere ha. Ja, tusen takk skal dere ha. Tusen takk til dere. Vi fikk jo litt temperatur i siste økta, selv om vi ønsket at det skulle kanskje bli enda litt varmere. Vi har fått noen lovnader. De skal vi ta med oss. Vi har streamet denne debatten. Vi kan kjøre den opp igjen. Vi kan vise den til den som kommer i posisjon etter at stortingsvalget er over og dette begynner å falle på plass. Så vi vet ikke hvem vi vil møte, men i alle fall noen av disse partiene her, så det tar vi med oss. Jeg vil takke dere, noen skal videre til nye debatter, og så må dere bare ha alle sammen lykke til med resten av valgkampen.
Tusen hjertelig takk til alle som møtte fram, og så skal jeg også takke Kristin Hoff for den jobben hun har gjort med å lede debatten. Tusen hjertelig takk.